Hvem vi? Vi en gruppe av mennesker som vil utvikle seg og bygge noe stort for å hjelpe andre gjennom økonomisk utdanning. Jeg vet ikke om dere har hørt noensinne om Cashflow Quadrant opprettet av Robert Kiyosaki, en entreprenørbillionær fra Hawaii. Han lærer om økonomi, om hvordan man kan både ha penger og tid, om mindset for at ditt firma skal svinge seg opp, og ha økonomisk frihet. Her har vi ansatte, eiere, selvstendige næringsdrivende og investorer. Som ansatte kan man tjene det som står i kontrakten, men hvis du vil få mer, da må du jobbe ekstra timer, og dette ikke alltid mulig. Robert Kiyosaki sier at vi må begynne å bevege oss mot andre siden av kvadranten. Hvis du på høyre siden, så får du en ekstra inntekt, en bedre livsnivå og penger. Her finner vi den 5% av befolkning som gjør akkurat det motsatte enn venstre side. De gjør at penger jobber for dem. Så, hvilken type av prosjekt det vi jobber med? Det Forex, som betyr Foreign Exchange. Aksjen og Forex fungerer på en similar måte. Du kjøper billig og selger dyrt, og i denne prosessen kan du tjene penger. Men i Forex bruker vi valuta av hvert land, som kroner, euro, dollar, pounds osv. Vi bruker økonomier av hele verden. Den største markedet i verden som beveger 5,3 billioner dollar hver dag. Det markedet åpent 24 timer og 5 dager i uka. Her de bankene, store institusjonene, statene og takk være internett, vanlige mennesker som du og jeg kan også bidra. Det skjer i vårt liv når for eksempel vi reiser til London og må bytte norske kroner mot pounds. Her kan vi enten få mer eller mindre penger på grunn av pris av norske kroner og pounds forandrer seg hvert sekund. Så det vi gjør her å lære oss å analysere grafikken av prisen i markedet, så kan vi få tjene penger av det. Vi kan også lære oss om krypto, bitcoin, som i 2009 kostet 10 cents. Så tenk om de som klarte å se at dette skulle gro, og kjøpte 10-20 euro, noen multimillionære, fordi den har kostet 20 000 euro i 2016. Her har vi mulighet til å lære om det, sammen med de profesjonelle som lever av det. I det tradisjonelle systemet jobber man mellom 8 og 10 timer, og får man lønn hver måned i bankkonto. Disse bankene kan bruke dine penger for å drive med Forex, og for masse, og de gir oss en 0,0 hvert år. Bankene vet at mennesker vet ingenting om dette, eller redde for å gjøre det selv. Så sier de, ikke gjør dette, la meg gjøre det for deg. Så det vi gjør her, å gå ut av systemet og lære oss selv for å tjene mer med denne strålende muligheten. I dag finnes det mennesker som jobber med Forex som vinner og taper. Hvorfor vi de som vinner? Fordi vi får hjelp av de beste i området, de som har jobbet med Forex i mange år, og glade i å lære andre mennesker som oss. I Am Academy startet i 2013, og har spredt seg kjempemye. I dag vi i 130 land, som Tyskland, USA, Frankrike, Spania, men den ikke kjent i Norge ennå. Derfor vi her i dag, for å presentere dette til dere. Så det vi får fra I Am Academy å lære av ekspertene. Vi opererer i markedet etter det vi lærer, og alltid med det de sier at vi kan gjøre. Først i vårt demokonto, til at vi klare til å bruke ekte penger, og da kan vi dele muligheten med andre. Men denne siste ikke obligatorisk, og jeg kommer til å snakke om det litt senere. Dette akademiet har flere verktøy. I Am Academy, hvor vi lærer med tutorial-videoer som tar mellom 5 og 10 minutter fra det mest basic som hva Forex, hvordan kjøper selger jeg, til mer avansert som teknikkanalyse. Etter å ha sett alle disse videoene og har en bedre idé om hvordan Forex fungerer, så bruker vi Go Live, som hjertet i selskapet. Vårt trading room. Her har vi muligheten til å ta kontakt med mer enn 100 lærere rundt hele verden, og vi kan operere samtidig med dem. Bare med å kopiere det de gjør, og så får vi samme resultat. Med de timene så ser vi kurs direkte online og kan spørre lærerne i en chat om vi lurer på noe. Du kan begynne å få penger av det de gjør mens du utdanner deg. På den tradisjonelle måten så må man studere i 4-5 år, ta praksis, og hvis man heldig så får man jobb av det. Men her det helt annerledes. Man kan begynne med å kopiere hva lærer kjøper eller selger og tjene penger fra dag nummer 1. Vi har også Harmonic-skanner, som egentlig en dataprogram, som beregner algoritmer av mønstrene som gjentar seg i tiden. Vi har flere verktøy,
og skanner hvor lærerne sender forskjellige operasjoner i løpet av dagen, og man får varsler på telefon, så kan man kopiere dem. Så, hvordan kan vi begynne? Dette like som alt i livet. Hvis jeg for eksempel vil få førerkort, da må jeg melde meg på kurs til å lære å kjøre. Her det like så. Du kommer til å lære yrket som best betalt i våre dager, og som kan gjøre deg fri. Et kurs for å lære deg å trade koster ganske mye. På Google finnes det kurs fra 7.000 til 100.000 kroner. Så for å begynne her prisen kjempelav hvis man sammenligner det med andre kurs som finnes der ute. På melding pluss første måned koster $225, og etter det koster hver måned $164. Hvis du ikke fornøyd, du kan slutte å få penger tilbake de første 7 dagene. Da kan vi si for eksempel at dere begynner nå og betaler de $225. Så lærer dere å kopiere lærerne, så tjener dere $300. Ville du betale $164 neste måned for å fortsette å tjene $300? Ja, ikke sant? Og dette bare begynnelsen. Det derfor selskapet blir større og større, fordi vi som her ser resultatene ganske fort, og vi får betale hver måned uten problem. Ok, men hvem av dere hadde likt å få alt dette gratis? Alle, ikke sant? De store selskapene som Amazon, eBay og så videre betaler til sine kunder om de anbefaler produkten. Til og med noen treningsstudier tilbyr en gratis måned om du tar med en ny kunde. I Am Academy gjør det samme. Hvis dere tar med 2 venner med dere, så får du alt gratis, men de 2 aktive og bruker kurset. Hvis du glad, motivert, hvis du lærer å tjene penger og du ser det store verdiet alt dette her, så får du mulighet til å hjelpe andre mange mennesker å få økonomisk utdanning, informasjon, flere inntekt, at de får utvikle seg personlig og så videre. Dette ikke obligatorisk, det finnes mange kunder som bare interessert i trading, og det helt fantastisk. I Am Academy betaler deg hvis du hjelper med å anbefale selskapet. Så hvis du melder inn en tredje kunde, så får du $150 per måned. Mens de 3 kundene aktive. Hvis du hjelper dine kunder til å få seg 3 nye kunder, så får du $600 per måned. På den måten kan man få per måned $1,000, $2,000, $5,000, $10,000 og så videre, som dere kan se på PowerPoint. Så jeg ville bare si at dette selskapet gror og spreder seg hver dag, med eller uten oss, men spør deg selv. Hvis ikke du, hvem? Hvis ikke nå, så når? I dette livet må man ta avgjørelse hele tiden. Til og med når du ikke tar den, så har du allerede gjort det. Hvilke avgjørelser tar du nå for å få forskjellige resultater? Som Einstein sa, galskap å gjøre det samme om og om igjen, for å forvente et annet resultat. Hvis du vil se din nåtid, så må du tenke på din fortid. Men hvis du vil se din framtid, så må du tenke nå. Det finnes mennesker som venter og venter hele livet, fordi de ikke finner den perfekte dagen og begynner noe nytt. Hver dag perfekt til å forbedre ditt liv.